synge da, så går jeg bort, bare så det nevnt, altså. Jeg orker ikke å synge engang. Jeg ser så teit ut når ikke jeg er med. Da vi kommet til kanskje... Nei, vi tar dette på nytt igjen. Vi sier hei og velkommen, for eksempel. Vi begynner med. Hei og velkommen til den nest siste dagen av Norgesmesterskapet I poker. Det dag 9 eller noe sånt. Det veldig, veldig, veldig mange dager, og det går helt I sur. Og denne dagen det fort å gå I sur I. For det veldig mye som skjer. Det mye som skjer. Det går mot slutten, og det spister seg til, og det begynner å bli ordentlig alvor nå. Fokuset mitt rettet et sted likevel. Altså, vi kan ikke glemme, det veldig gøy med alt som skjer under denne, men det en ting som Rolls-Royce'en, som Monte Carlo Grand Prix, som alt sammen til sammen, det main event. Texas Hold'em, No Limit, altså vi skal kåre den ultimate Norgesmester, og de navnene som vi har igjen, ja, vi mistet muligens noen profiler mot slutten av gårdsdagen, men jeg vet også at vi får en type som Kayan Mokri, blant chip-leaderne, opp på TV-bordet først. Dette blir rått. Det kommer til å bli et show, rett og slett. Ja, det Kayan Mokri og resten av pokerprofilene. De 37 igjen. Vi skal spille oss ned til et finalebord I dag. Kommer det til å ta lang tid, kort tid? Hva deres spådommer om det, Sverre? Jeg gjetter ganske bra. Jeg gjetter på at det skulle være 38 igjen inntjene dagen. Jeg tror at vi kommer til å sitte litt lenger I dag. Den der fasen som kommer nå, altså vi starter jo på, jeg husker ikke helt blinde, men jeg vet... 35-70? Ja, ikke sant? 35-70, snittet, det godt over to. Jeg tror vi kommer til å ha litt spillestyrke på dette tidspunktet. For det veldig ofte slik at når man spiller seg ned til disse 3-4 siste bordene, så går det ganske kjapt, og så kommer et lite stopp igjen. Det en veldig sånn typisk turneringsstruktur. Jeg tror vi kommer til å ha et ganske seilivet, men vi kan jo si at det beste for vår underholdning, at det går fort I dag, fordi da får de mest spillestyrke på et finalebord I morgen, og vi får det morsomt, rett og slett. Og det jo en del som også om ikke supershort, så I hvert fall markant mindre enn de andre på bordene. Hvordan angriper man dagen I dag hvis man har, ja, millionen eller mindre, da? Du må være villig til å gamble litt, altså, for... Det vanskelig å sitte der med 15 big blinds, 10, ned mot 10 big blinds. Må du ta noen sjanser, prøve å sette deg I en posisjon til å komme deg inn på et finalebord. Men jeg vil også påstå at noen spillere usedvanlig mye bedre til å manøvrere med små chipstacker enn andre. Altså, jeg blitt stående, jeg gikk og så litt rundt I går. Altså, vi kjenner jo en Paul, som en profil fra Pokerforbundet, som alltid nører småstacker og kommer seg langt. Jeg ble stående bak svensken Robert Gustafsson I går, eller han jo Oslo-basert, så han får delta her. Men han satt også gjennomgående med 10-15 big blinds hele dagen, og du ser hvor gjennomtenkt, hvor personorientert og hvor utnyttende det de holder på med. Jeg elsker bra småstacker. Og en av de som sitter på TV-bordet I dag som starter med 12 big blinds, han annonserte I går at han anser seg selv som kanskje landets beste shortstack-spiller. Så vi får se om det holder mål. Nei, dette her lover veldig bra, det veldig spennende. Og Sverre, vi har jo nå alle bordene her oppe. Vi har 9 spillere igjen I Thor Hansen. Vi har, jeg tror det 5 eller 4 bord I senior og 3 bord I ladies. Du må ut og løpe litt I dag. Jeg skal ha det knallgøy. Jeg får lov å følge så mye god poker. Jeg vil bare nevne en ting om den Thor Hansen. Det jo det som I tillegg til å være en vanlig turnering, også noe som heter en bounty-turnering, som betyr at man kan trekke en premie hver gang man slår ut en spiller. Nå vi startet med, da denne turneringen startet, at det var 2 premier på 20 000 euro, eller når man kom seg inn I pengene da man begynte å trekke premier. Nå det 9 premier igjen bare. Det trukket vekk en hel haug. Altså titals premier. Og det fortsatt 2 20 000 euro premier igjen. Og det har jeg aldri vært med på noensinne. Så 2 av de 9 spillerne kommer ikke bare til å få den prisen I fullfører. De kommer til å trekke 220 000 kroner på direkten I tillegg. Ja, jeg tror det noe sånn som noen og 30 000 I første premie. Og så kan man da ende på 9. Plass da. Og likevel få mer enn hvis man vinner turneringen. Nå skal man slå ut noen. Sant. Det blir I hvert fall en fantastisk, gøyal og innholdsrik dag. For ikke bare det ladies, Thor Hansen, seniors og main event, men turboen starter også. Så følg med på YouTube, der får du alle oppdateringene underveis. Vi spelles!